Sortland, Blåbyen. Det er ikke fra lufta at Sortland skiller seg ut. Med unntak av de blå husene ligner Sortland på mange andre små byer langs kysten I nord. Blue. Strange color blue. Nei, du må ned på bakken. Du må ut I gaten for å merke at Sortland annerledes. Blue. Byen har forandret seg. Folk snakker om det nye som har skjedd. Barn og ungdom som bor på Sortland er begynt å si at Sortland en kul plass å bo på, kul plass å vokse opp på. Det at barn og ungdom sier noe sånt, det er en kapital I seg selv som man ikke kan få plass til I regnark eller rapporter. Det frivillige arbeidet står sterkt I Sortland, og det var Ken Rune Hansen som tok initiativ til å få laget bronsestatuen av renholdsarbeider Kjetil Paulsen da han skulle gå av med pensjon. Sortland blitt en liten annerledes by, og hva mer spesielt og på sin plass enn å hedre en grasrotarbeider som fortsatt I livet. Det synes vi var veldig vakkert. Det bor rundt 10.000 innbyggere I Sortland. Det også nesten 10.000 personer som besøker Sortlands storstue Kulturfabrikken hver eneste uke. Under dette taket det kulturskole, bibliotek, kino, museum, konsertlokaler og masse annet. Hver fredag formiddag det dagskift for pensjonistene med konserter, dans eller andre kulturinnslag. Ja, vi synes det fantastisk. Vi går her hver fredag og kommer I god tid så vi får god plass. Så det bra. En lørdag I måneden det barnas fabrikk med forskjellige aktiviteter. Og så sier han gran, altså... Jeg heter Gran, jeg heter ikke Furu. Ja, vi I hvert fall en gang I uka, og kanskje flere ganger også. Så vi aktive både I kulturskolen og bruker på kino, biblioteket, barnas fabrikk. Sortland god på møteplasser, men det ikke bare I kulturfabrikken at folk samles. Hver fredag hele året det åpent hus. Hit kommer 500 personer I alle aldre. Vi kommer hit, og vi går I samme barnehage. Vi gikk I samme barnehage, men nå går vi I skole. Sortland har fått nasjonal oppmerksomhet for sitt arbeid med unge. I 2015 ble kommunen kåret til årets barne- og ungdomskommune. Vi har jobbet veldig masse med sånne ting som det her. Lav terskel, lett å delta, gratis. Og så har vi jobbet veldig masse med å få barn og unge til å være med, til å medvirke.